Du kan si litt om hvordan dere faktisk jobber sammen, i tilfelle alle ikke vet det. Nei, altså, det forandrer seg litt hvordan vi jobber sammen hver gang. Det, men det handler jo, det har jo blitt sånn nå at vi ofte møtes bare med egentlig ingenting. Etter at en film ferdig og lansert og har spilt ut sitt liv i andre land og festivaler. Og så setter vi oss ned og begynner å prate og tenke hva kan bli det neste. Mm. Akkurat denne satt jo i gang nesten litt mer dramatisk da, i og med at det var rett etter at Ladder & Bombs, som var et prosjekt som den forrige filmen vi lagde sammen, som var en film vi jobbet veldig lenge, og som nesten ble laget flere ganger, og spesielt den siste gangen da, hvor det var, du bodde jo egentlig akkurat flyttet over til New York og var i gang med produksjon omtrent, hvor plutselig en bit av finansieringen forsvant. Jeg skal ikke gå inn i det, men da var det jo litt sånn tøft, og jeg husker du ringte hjem og sa nå går det til helvete rett og slett, og da var det bare egentlig jeg var sånn trøstende venn, sånn, men kom tilbake, så begynner vi å skrive på noe nytt. Ja, det var egentlig veldig rørende, altså, for jeg sto der i New York med Isabel Huppert og Jesse Eisenberg, og jeg kjente dem ikke så godt da, altså plutselig så kollapser eller finansieringen av mange grunner, og så, det var noe av det verste jeg opplevde, det var skikkelig ubehagelig, jeg visste ikke, og det var jo egentlig ikke mitt ansvar, men som regissør så det er jo regissøren som tar og inviterer skuespilleren inn, så det var ganske kjipt, så da kom jeg hjem til Oslo og var skikkelig deppa, og da sa Eskil at nå skriver vi noe helt annet. Og da nørda vi opp skikkelig, og så satt vi bare og hørte på synth-musikk fra 80-tallet og 70-tallet, sånn Tangerine Dream, John Carpenter, Harold Faltmeyer, jeg vet ikke om det er noen 80-tallsfilmfans her, men, og Goblin, og så mye sånn italiensk 70-tallshorror. Jeg tror vi var sånn sinte, i hvert fall var jeg det, og vi begynte egentlig å jobbe med sånn revenge-plot først. Det var sånn der, liksom, pan, sånn, det var veldig mye sinne i oss i starten. Men så var det også det som jeg tror er bra da. Jeg vet det er mange kreative mennesker her som jobber både som skuespiller og bak kamera også. Og det å være i en litt sånn sårbar, fucked up posisjon, som man jo ender opp med om og om og om igjen når man har valgt det livet her, det er et utgangspunkt for å skape noe da. Altså jeg vet det høres ut som en klisjé, men jeg tror på det. Det er ikke det at jeg ønsker meg det. Jeg prøver selvfølgelig å unngå å komme et sted hvor jeg blir deppet og redd. Men nå gjør vi jo det om og om igjen da. Vi blir avvist uansett, og alt går ikke som man vil. Og da er det jo også en sånn fanevoldskhet. Litt sånn, ok, da må vi i hvert fall passe på at vi gjør det vi vil da. Og det var utgangspunkt for dette. Ja. Så hele denne prosessen begynner egentlig før Ladder & Bombs er spilt inn, siste gangen? Ja, faktisk. Da kommer det en runde med manuskriving, og Eskil skriver da ut et førsteutkast basert på de ideene vi hadde sammen der. Så går jeg og lager Ladder & Bombs, så kommer vi tilbake, og så tenker vi det ganske radikalt om. Og det handler om en annen ting som jeg synes er veldig kult med å jobbe med Eskil, det er at vi passer på hele tiden å ha et sånt kompass på hvor er vi kreativt nå, hva vil vi gjøre her og nå, og så jobber vi veldig hardt for det. Vi har enda ikke skrevet en film sammen som ikke er blitt laget, og det har ofte gått mange år, men liksom det der å bare holde fast ved hva er det vi vil helst her og nå, og kanskje omforme det prosjektet underveis til å bli reaktualisert da. Etter Ladder & Bombs så var det liksom noen ting jeg var litt lei av, og så var det noen andre ting jeg heller ville gjøre, og da gikk vi liksom inn i det, og prøvde å aktualisere denne filmen til der vi var da. Men det var noe som vi fortsatt var veldig interessert i etter Ladder & Bombs, som var konstant. Det var kanskje det å ville lage en type film som gikk i en litt annen retning. I den forstand at vi har jo ofte blitt puttet i den litt naturalistisk drama-sjangeren. Og jeg vil ikke si, jeg føler jo at vi egentlig ikke er fornøyd med våre ideer, eller sikre på at vi har en film også i de filmene, før vi har noen ideer om formgrep og noen måter vi kan liksom løfte det opp til et filmatisk nivå da, at det ikke bare er mennesker i et rom som prater sammen, det må være noe mer for at vi skal ordentlig tenne på det, ha lyst til å lage det. Men denne gangen hadde vi egentlig bare lyst til å begynne litt i den andre enden, og i stedet for å liksom løfte det menneskelige drama på et sånt filmatisk nivå, så begynne med det filmatiske mer, og begynne med den friheten som sjangerfilmen kunne gi til å kunne lage visuelle tablåer, til å bruke films evne til å være spenningsskapende og ha mye suspense, plass til regi og suspens, og faktisk jeg bruker liksom den musikalske siden av musikk, og lage en sånn kinoopplevelse. Vi håper at Thelma er hvis dere går og ser den, at det er en ordentlig opplevelse på kino, og man får bli tatt med på en emosjonell,
filmatisk reise, da. Det var egentlig der... Er det noe litt spektakulært, da? Vi har gjort set pieces før. Vi kan set pieces som en actionfilm, sånn... helten er på en høy bygning og slåss med skurken, skal de falle av tak, og så henger han på kanten, og så er det sånn, ok, det er et set piece, og det tar noen dager å lage. Det er en slags scene med stunt og VFX og sånn. Vi har gjort sånne emosjonelle set pieces før, i de tidlige filmene våre. For eksempel, hvis noen av dere har sett Oslo 31. august, så er det en scene hvor Anders Danielsen Lee sitter på en kafé og hører på samtaler. Det er jo et slags set piece. Da er det sånn, shit, faen, hvor mange dager trenger vi til det? Vi skyter litt dokumentar, vi skyter litt nærbilder. Vi tar opp noe lyd, og så skaper vi en slags sånn filmisk konstruksjon, da. Og det er ikke bare å fortelle historie, det er et slags set-piece, ikke sant? Så vi har jo erfaring med det fra før, men nå var det mer sånn suspense-ting. Helt konkrete ting som lå i dypere, marerittaktige områder av bevisstheten vår, kanskje. Og vi leste mye... Altså, det var mye sånn okkultisme og japanske tegneserier, og liksom, vi gikk til de stedene og prøvde å finne hva vi var redde for. Hadde du ikke vært der før, dere gikk til dem da? Ja, det okkulte har vi vel utforsket sånn. Det okkulte har vi ikke det, men japanske tegneserier og skrekkfilm og sånn har vi utforsket ganske mye tidligere. Men det er å prøve å finne ting som... Og det er det som gjør det så vanskelig å snakke om denne filmen her. Jeg merker at jeg er nervøs for å slippe denne filmen på en helt annen måte enn de tidligere. Fordi det er et ønske om å lage en type film som må representere seg selv mye mer. Og at det vil ikke si at det ikke finnes tolkning og tematikk og sånn, men det er liksom... folk blir veldig opptatt av symbolikk. For eksempel, det er slanger i denne filmen. Sånn, ja, slanger, det er bibelsk. Ja, men det er også bare en følelse av å vise noe. Vise frem en slange. Vi hadde jo ekte slanger på sett, og jeg stod holdt i slanger, og det er liksom... De er vakre, men så er de også farlige. Og den dobbeltheten, den er fundamentert i oss som mennesker instinktivt, på tross av kultur, på tross av symbolikk. Og det i film da, at du kan prøve å finne sånne gestaltninger av følelsen av situasjoner, det er liksom, det har vært prosjektet her da. Men hva kan vi si om Thelma da? Altså, karakteren Thelma. Hvem er hun, og hva er det vi skal følge henne med på? Vi skal følge en jente som kommer fra en religiøs, konservativ, karismatisk religiøs bakgrunn på Vestlandet, flytter inn til Oslo. Klart veldig smart jente, som kanskje prøver å frigjøre seg litt gjennom å komme inn i et akademisk miljø hvor hun kan få tenke litt friere. Hun har veldig mye behov for kontroll, og så skjer det at hun får ganske raskt et epileptisk anfall. Det ser ut som et epileptisk anfall i hvert fall. Og så begynner det å skje ting, og så står hun plutselig også i konflikt i forhold til at hun blir forelsket en jente. Og det er veldig vanskelig, for hun har internalisert veldig mye av den skammen og kritikken mot homofili, da, fra den kulturelle bakgrunnen hun har. Synden? Ja, og den ideen liksom om, som vi var interessert i, som egentlig handler om at vi må lære å akseptere oss selv. På en måte, hvor vanskelig og modig det er, da, i de fleste menneskers liv. Og Eili, du er Thelma. Har du hørt hva vi har snakket om så langt? Yes, jeg har fulgt med bak. Ja, du har fulgt med bak der. Du kommer også, eller begge dere kommer rett fra Toronto og gjør det. Og alt går bra? Ja, da har vi sett. Ja. Enn så lenge. Var det noen opplevelse der borte som man har lyst til å dele med en gang? Ja, det var utrolig... Vi så ikke selve filmen selv, men vi var inne og presentert og var... i etterkant innå til Q&A. Ja. Og det var overveldende god respons, egentlig. Jeg følte at i forhold til de spørsmålene de stilte også, så var det tydelig at filmen hadde gjort inntrykk, og det var et veldig engasjert publikum. Så det var veldig gøy. Du har jo lest, du leste jo manuset, og du hadde vel dine tanker om hvem Thelma var, og da tenkte jeg at du skulle få lov til å fortelle litt om hvem Thelma er, sånn som du opplevde det. Ja, jeg var så heldig at jeg fikk lov til å lese manus ganske tidlig, før jeg i det hele tatt hadde fått rollen. Og jeg syntes at det var utrolig spennende. Jeg tenkte at det var noe av det beste jeg hadde lest. Og jeg følte egentlig at Thelma som karakter var ganske definert. Og i mine øyne så er hun sårbar, men sterk. Hun er på en måte ikke et offer for omstendighetene. Og det følte jeg var viktig å uttrykke, men å faktisk klare å få det fram på, gjennom mitt uttrykk. Da. Det var ganske utfordrende, og det gjorde jeg i tett dialog med Joachim. Så
ja, i utgangspunktet så er jo Thelma jenta som kommer fra et konservativt kristent hjem på Vestlandet, som flyttet til Oslo for å studere. Og det er klart at hun er pliktoppfyllende. Hun har jo egentlig et nært kjærlig forhold til familien, men samtidig så har hun en del undertrykte følelser, blant annet ting som har skjedd i barndommen som kommer opp til overflaten, og også denne nye kjærligheten hun føler for Anja da, som er med på å påvirke hun og vise igjen i disse kreftene hun har da. Men så er det liksom, for det vi ser i denne blindhetssekvensen er jo det aller aller første møtet mellom dere to. Hva kan du si om det, altså det forholdet som er mellom dere? Fordi det er på en måte for meg så er det helt naturalistisk, og så er det litt sånn larger than life, for å si sånn da. Det er litt toppa. Ja, jeg tror Anja er en jente som ser Thelma, og kanskje ser at hun sliter med noe og er ensom og undertrykker noe, og ønsker at de skal kunne ha det forholdet de ønsker å ha. Uten problemer. Det er vel egentlig det hun vil mest som karakter. Det er det, men ja, nei, jeg er helt enig. Det er det å finne, det var veldig vanskelig å finne når vi fant jo Eile etter hvert, altså, hvem skulle liksom være den andre jenta? Og det Kaja har ikke spilt før i det hele tatt. Hun er musiker, veldig begavet musiker. Har stått på scene. Hva sa du? Du har stått på scene. Jeg har bare ikke snakket mye på scenen. Nei. Det kommer. Det var interessant hvordan du har jobbet. Altså, for meg, når du kom inn på audition, og det, men jeg bare legger til, for jeg vet det er mange skuespillere. Nå har vi igjen gjort sånn dypdykk som vi gjorde på reprise, hvor vi har møtt veldig, veldig mange folk, også i deres aldersgruppe i Oslo. Og jeg må si det er veldig mange flinke folk der ute. Altså. Det var liksom sånn, det var helt åpenbart at det var dere to som skulle være disse rollene, men det var veldig mange utrolig flinke skuespillere, så man får jo bare lyst til å jobbe mer i Oslo og i Norge, for det er veldig høyt nivå på skuespillere i deres generasjon, det må jeg bare si. Men det er interessant at du prøv, altså du antydde liksom hvordan skulle du finne Eilis motpart, for du, Eili fant du tidlig. Ja, vi så veldig mange, fordi jeg tror bare jeg trenger å gå gjennom den prosessen hver gang. Men så skjønte vi ganske fort at Eili var veldig riktig for rollen, av mange grunner. Både fordi hun er modig, og fordi hun har en emosjonell nærhet til kamera, som er helt åpenbar. Altså, du gjør sinnssyke nærbilder, ikke sant? Sånn, og det er et sånn eget talent som er veldig vanskelig å si hvorfor folk har. Det er bare noen mennesker som har det veldig. Men det har Kaja også, og det som er sagt med når vi tok inn Kaja, bare for å nevne det på audition første gang, så jeg håper det er ok at jeg forteller dette, men det som skjedde var at vi gjorde scenen, og det var sånn helt ok, du har veldig vanskelig for å lyve, men du er liksom den du er. Men så krevde den scenen at det var en sånn avvisning og kjærlighet og en sånn vanskelig relasjonsaktig scene, og så husker jeg gikk bort til hjørnet i castingrommet og sa sånn, ja, men har du opplevd avvisning? Liksom, har du, ja, jeg har skrevet sanger om det, synes jeg du sa. Og så sa jeg, ja, men tenk litt på de sangene. Så hadde brukt liksom et par minutter på det, og så gjorde vi scenen. Så spilte seg litt sånn improvisatorisk ganske lenge, og så begynte du å gråte. Og så liksom holdt du det inne, og det var helt perfekt. Og så var det dritbra skuespill. Og så sier jeg takk, og så begynner du å unnskylde. Det husker jeg veldig godt, du er liksom, unnskyld, oh shit, oh nei, ja. Og så prøvde jeg å si neste opp, hør da, dette er bra, dette er det skuespillet handler om, å tillate seg noe, og tillate seg, og jo mer jeg jobber med regi, jo mer jeg tenker at det handler om å gi folk mulighet til å tillate seg noe, å åpne opp for noe som er til stede, det er bare liksom det å tillate seg det, og i likhet med skjelving så er vi så fulle av ting vi blir oppdraget til å slutte med, eller holde opp med, eller ikke, og i film så kan vi få lov å leke med de tingene, og la det slippe litt fri da.